Det er en halv jubel. Ja. Ja. Det er en fin innsats, TV. Vi får se om det holder til seier. Ja. Alright. Kjøp forsiktig. Ja, takk. Ha det. Ja, hei. Og hvis du har lyst til å være med i sportsquizen, er det enkelt og greit å svare på følgende spørsmål. I hvilke to land skal fotball 1 i 2012 arrangeres? I hvilke to land skal fotball 1 i 2012 arrangeres? Send svaret ditt med kodeord søndag til 1900 riktig svar, og du er kvalifisert. Dette er Reddy Lillos. Bare av din vei. Mange lever kun på penger, som de faktisk ikke trenger. Jobber både natt og dag, i det vi skal til skjønne. Men hva blir det?